Halvor Arne Borgstrøm fra Flåttsvømmen i Norskestemme for 14 dager siden. Åpner sterket seg. Fornemmes følge av Markus Ekved Løve, også medaljevinner på 200 meter bryst i juniorklassen Askerjord tidligere. Borgstrøm i føring halvveis. Halvane Borgstrøm tok sølvet på denne øvelsen i juniorklassen sist år. Og 2-25 blank. Men nå er det Asker-gutten Markus Hegberg Løve som har størst kapasitet. Ligger bra på 3.50. Ranaverer Madler på andre. Markus Ekveit, fjerdeplass sist år, vinner her på 2.19,41, og det er 2,5 sekunder bedre enn han hadde sist år. Borgstrøm Anderberg på andre 2.22,30, Ranavera tredje 2.22,50.